Molly, du er jo fan av Justin. Hvordan er det å endelig være her? Ja, Molly, nå er du endelig her. Og hvordan er det å få møtt Justin? Herre, har du ventet på lenge? Har det. Nei, det er jo helt utrolig. Det er jo veldig mye å velge her nå, og hva er det du kunne tenkt deg å kjøpe her nå, Molly? Ja, der er den endelig kommet. Det er så fint. Ja, det er jo den du har snakket om lenge nå. Vi har jo ventet på den i et par måneder nå, i hvert fall. Ja, problemet er at den er litt dyr. Jeg må vente på trygda. Ja, du må det. Ja.